Det som vi skal snakke om i dag, det er altså tidlig intervensjon i forhold til forebygging av rusproblemer. Så at jeg kommer til å snakke en del om begrepet tidlig intervensjon. Det kommer til å handle om er i hovedsak de overordnede retningslinjen for og ideer bak å drive tidlig intervensjon og drive forebyggende virksomhet. Og tidlig forebyggende virksomhet. Sånn at jeg kommer til å snakke om selve begrepet tidlig intervensjon, hva som ligger i det. Kommer til å snakke en god del om risiko- og beskyttelsesfaktorer i forhold til utvikling av rusproblemer. Fordi at hvis man skal drive forebyggende, så bør man også drive forebygging som retter mot de faktorene som man vet henger sammen med risiko for å utvikle rusproblematikk. Det betyr også at man da kan starte tidligere. At det faktisk reelt sett blir tidlig intervensjon. Så det er også noe med at man innenfor denne type arbeid altså ikke bare bør jobbe med det som ikke fungerer, eller det som er risikabelt, men man bør også jobbe med det som skal fungere. Og det som er motsatsen til skjevutvikling. Og i dette tilfellet da, at man også jobber med det som kalles for beskyttelsesfaktorer. Sånn at det handler i hele tatt om hvis du skal drive atferdsendring, så kan du ikke bare jobbe med å fjerne en uheldig type atferd, du må også bygge opp en alternativ atferd som kan være der i stedet, og som blir uforenlig med den du vil ha vekk, eller vil forebygge. Både det jeg skal snakke om når det gjelder risiko og beskyttelse handler i grunn om det man vet gjennom dokumentert forskning om hva som er faktiske risikofaktorer og beskyttelsesfaktorer. Og det håper jeg skal gå igjen som en rød tråd i dag, altså at man har en del faktisk forskningsmessig dokumentert kunnskap om hva som er risiko- og beskyttelsesfaktorer og hva som er fungerende, i hvert fall noen retningslinjer for hva som er fungerende måter å jobbe tidlig intervensjon på. Så at det at man har et sånt fokus på at man skal jobbe med ting som faktisk er dokumentert og har en effekt, det er et viktig perspektiv. Så kommer jeg i liten grad til å gå så veldig mye inn på konkrete programmer, bortsett fra at jeg skal snakke litt grann underveis, avhengig av hvor mye tid det blir også, men litt grann om enkelte elementer i MST. Fordi at jeg kjenner MST godt, og også gjennom å jobbe som veileder og leder av MST-team i Tromsø i 7 år, fra vi startet. Og jeg mener at det er noen elementer i MST som også kan brukes innenfor noen andre sammenhenger med fordel, også i forhold til å tenke forebyggende. Så jeg skal dra litt av det. Så skal jeg mot slutten av dagen også gjøre en slags sammenfatning basert på en rapport fra National Institute on Rus, on abuse, hva heter det, drug abuse, NIDA. Hva vant å si NIDA, som man glemmer hva det egentlig heter, altså National Institute on Drug Abuse, har gitt ut en oppsummering som er i en andre versjon fra 2003, og som anbefaler dere å gå inn på nett, se etter den. Fordi at der sammenfattes på en ganske oversiktlig måte mye av den dokumenterte forskningen på dette området. Jeg skal gå litt igjennom det altså, sånn på slutten av dagen. Dette kommer til å bli lagt ut på NRKs nettside som, altså på en presentasjon her, sånn at det er mulig for dere å begynne å hente dem ut igjen der. Sånn for så vidt også sånn i forhold til hvor mye dere trenger å skrive av det som kommer til å stå på skjermen. Nå er det jo mulig og veldig sannsynlig at jeg sier mer enn det som står på skjermen. Så hvis dere skal skrive det, så kan det jo heller være det. Så i den så vil det også ligge sånn ganske fyldig litteraturhenvisning.
som både som en mulighet for å gå videre og lese, men også fordi at det, altså jeg kommer ikke underveis til på hver enkelt ting jeg refererer til, og refererer til kilden, altså. Den ligger i henvisningen, så du kan selv gå inn og se. Ellers vil det bli så oppstykket og ta så mye tid. Men poenget er at der er henvisninger til det, det er dokumenterte ting som man prøver å vise. Ok, da skal vi altså kjøre fire bolker, to for lunsj, to etter. Så får du skjemme også for litt med at jeg ikke går over alle støvleskapene når det gjelder tid. Begrepet tidlig intervensjon. Som det står her, så bruker jeg det begrepet her om tiltak som settes inn tidlig i en definert problemutviklingsprosess. Altså det vil si at man tenker tidlig intervensjon sånn som innenfor den ramme jeg snakker om her nå da. Som det å sette inn konkrete tiltak i forhold til unger eller ungdom der det er noen allerede på gang en problemutvikling som kan ha en sammenheng med rus, altså ende med rus. I den forbindelse er det litt viktig å si at rus, sånn som jeg ser det i denne sammenhengen, så er rus et atferdsproblem. Og det vil si at det er mange av de samme mekanismene som ligger bak atferdsproblemene generelt, ligger også bak utviklingen av rusproblemer. Det vil også si at det er en slags linje, et mønster, det man innenfor en del av denne forskningen kaller for developmental paths, altså sånne utviklingsveier, som har en tendens til å følge et mønster, altså at det starter tidlig med for eksempel mye aggressiv atferd, utvikles til mye konfliktskapende atferd, kan gå videre til skoleproblemer, skoledroppout og så videre. Det bygger på seg lag på lag. Og i veldig mange som ungdom har sett med et rusproblem, kan du følge denne utviklingslinjen bakover og se at veldig mange av dem har gått den samme veien. Det igjen vil si at man kan, hvis man skal tenke tidlig intervensjon, så har man en mulighet til å gripe inn tidlig i denne typiske utviklingsveien for å forhindre at den ender opp også med rusmisbruk. Det vil igjen si også, som vi kommer litt tilbake til senere også, at det kan være at det lønner seg å tenke når man skal drive forebyggende arbeid og tenke i forskjellige tiltak på forskjellige alder. Fordi at det er forskjellige typer aktuelle problemer som er mest virksom på forskjellige og mest kritisk på forskjellige alder. Jeg sier her at det omfatter ikke universelle tiltak. Med universelle tiltak så tenker man altså tiltak som gjelder hele befolkningen. Eller en hel gruppe av befolkningen, for eksempel alle på et visst alder. Så hvis man går ut i skolen for eksempel og gir et forebyggende program mot rus, til alle ungdommene i skolen, til alle elevene i skolen, så er det et universelt tiltak. Så det skiller ikke mellom de som har stor risiko og de som har lav risiko, for eksempel. Det skiller ikke mellom de som lever i en situasjon med mye beskyttelsesfaktorer rundt seg og de som ikke gjør, som mangler dem. Sånne tiltak kan være, og sånne forebyggende og tidlige intervensjonsprogrammer kan ha mye bra effekt. NRK Rus har et sånt som brukes hele landet i alle skoler i Oslo, for eksempel, så er det unge og rus, som ser ut til å ha mange gode virkninger. Men det skilles, når vi allerede i utgangspunktet har tenkt at tidlig intervensjon handler om tiltak settes inn i en definert problemutviklingsprosess, så ser vi også at da hører ikke de universelle programmene inn under det, fordi at der er det alle slags unge. Også de som ikke har noe problemutvikling. Um,
Så de starter ofte før det er sånn utvikling og starter, og uten at bollinger trenger å ha for øya risiko. Det er det man i vanlig som forebyggende terminologi ofte kaller for primærforebygging. Så har vi den typen tidlig intervensjon som mer omfattes av som rettes mot folk hvor det er problemutvikling i gang. Den ene typen av de her er såkalte selektive tiltak. Og da har man en definert gruppe som har en identifiserbar forhøyet risiko for en bestemt problemutvikling. Altså hvis du da ser at du har med unger å gjøre som har begynt å utvikle en type, tidlig begynt å utvikle en type atferdsproblematikk som vi skal komme inn på senere, som begynner å bli markert, som gjør at man ser at her trenger man å sette inn noen spesifikke tiltak for de ungene. Det er mer enn det som er vanlig hos unger flest. Det skiller seg ut. Så har man å gjøre med en sånn type definerbar gruppe. Hvis de samtidig mangler beskyttelsesfaktorer, så forsterkes grunn til å gå inn og gjøre noe i forhold til dem. Så det er også sånn at det her baseres da på at man retter tiltak mot risiko- og beskyttelsesfaktorer som kan identifiseres på grunnlag av etablert faktisk kunnskap. Altså at det ikke er tilfeldig, at man ikke kan sitte hver på sin kommune eller hver på sitt sted og si at den ungen oppfatter jeg som en risikounge uten å kunne redegjøre for hva som faktisk taler for det. Så det er poenget å ta i bruk den kunnskapen vi faktisk har altså, om hva som utgjør risiko, og så begynner å jobbe tidlig for å stoppe den type utvikling. Ja, definert gruppe altså, for høy risiko for utvikling. Det betyr altså at i forhold til rus, så trenger ikke ha startet noe rusproblem for at man kan ha å gjøre med unger eller ungdom i den gruppen. Det kan være at man griper fatt i nettopp på denne utviklingsveien før det er kommet så langt, altså for å forhindre at det når dit. Til forskjell fra det så har du indikative tiltak. Altså der hvor det er en sånn type problemutvikling, så er den man vil forebygge allerede har startet. Altså hvor der er i gang et begynnende rusproblem. Da snakker man om indikative tiltak. Det kan også på samme måte identifisere på grunnlag av etablert kunnskap om hva som er bekymringsfull omgang med rus, for eksempel. Som jeg skal komme litt mindre inn på. Det er tidlig forebygging, så er det de selektive tiltakene som er mest aktuelle. Altså. Det er der man kommer tidligst inn. Tidlig her vil si, ikke nødvendigvis tidlig i forhold til alder, men tidlig i forhold til problemutvikling. Og da ser vi også vel ganske klart at det er de selektive tiltakene som egentlig retter seg mot de tidligste fasene i utvikling. Og nettopp det med å se det her som faser i problemutvikling relativt sentralt. Da selektive og indikative tiltak er tiltak satt inn i forskjellige faser. Begge deler, og for så vidt da også tidlig intervensjon i det hele tatt i denne forstand, er også nyttig å avgrense fra behandling. Så fordi at hvis det kommer så langt som til at man setter inn behandling i forhold til et spesifikt problem, så forekommer problemet allerede i så betydelig grad at det trenger spesielle tiltak. Så det blir ikke tidlig i prosessen lenger. Vi har sett. Det innebærer også at behandling som regel altså forutsetter nærmest, og mer altså sånn som behandling drives og organisert innenfor helsevesenet i Norge, så forutsetter behandling at man også kan stille en diagnose. De som driver behandling må nå også stille en diagnose. Det må rapporteres.
hva slags diagnoser man opererer med. Både inne, i hvert fall innenfor det offentlige, offentlige helsetjeneste. Sånn at skal du behandle et rusproblem, så holder det ikke å gå inn med tidlig intervensjon før det i det hele tatt forekommer et rusproblem. Du må kunne diagnostisere at det faktisk er. Det må være et faktisk problem som kan diagnostiseres. Så det er det man leser, og det er en grunn til å gå gjennom det her og for så vidt rydde litt i de begrepene, ha dem blitt klart først. For de brukes veldig mye om hverandre. De brukes uklart. Når du leser om tidlig intervensjon og tilgrensende litteratur på forebygging, så vil du ofte kunne, hvis du har de her begrepene i hodet, så kan du ofte lure på hva snakker de om det. Så er det hva slags type tiltak det er. Kommer ofte ikke klart frem om det er universelle, selektive eller indikative tiltak. Og det er jo relativt sentralt også for å vite altså, hva du skal tro om dem, altså hvor virksom de er, hvor effektive de er, altså, hva slags målgruppe har det vært, hva er det du skal sammenligne, ikke sant? Noen ganger er det også et uklart skille mellom tidlige intervensjoner og korte intervensjoner. Så man har ofte snakket om det som er med tidlige intervensjoner, som å jobbe i en kort fase, altså med noen få sesjoner omtrent, altså hvor man gjør noen ting, og så man er ute, og så skal det her virke altså som på lang sikt. Jeg vil si at de kan skille dem gjennom å si at det ene handler om metode, det andre handler om mål. Altså det å gå inn med en kort intervensjon, det er en metode. Så i min tidlige intervensjon så har du et mål om å starte og stoppe utvikling tidlig. De sier ingenting om hvorvidt det skal være langvarige eller kortvarige tiltak i seg selv. Og så kommer vi litt tilbake til det, at det meste taler for at skal du ha en langsiktig effekt av tidlig intervensjon, så bør intervensjonen ha en viss varighet. Og det tror jeg er en sånn viktig kunnskap som blir oversett av og til. Altså at der er en del tendens til at man også vil gå inn med denne typen programmer i kort, veldig kort, og ikke gjenta det, og så håpe på langsiktig effekt. Det som har forskning på det tilsier at det er ikke så veldig god grunn til å tro at du får den på lang sikt. Da skal vi gå over på å si litt mer om risikofaktorer. Det er vanlig og for så vidt oversiktlig å snakke om risikofaktorer på forskjellige nivåer. Sånn at du kan snakke om risikofaktorer, ja. Kan det være litt vanskelig å høre? Er det det? Ja, da må du snakke med skjønn, da, tror jeg. Det er det, ja. Er det sånn at dere ikke har fått med dere? Skal vi starte på nytt? Du har lest på leppen, men det er bra. Ja, det er sus i andre, altså. Sus i så gjør det. Nei, jeg vet ikke. Hvis jeg bestreber meg på å snakke høyt, sånn som nå, går det bra da? Det er vel antagelig den nærmeste måten vi kommer til en løsning på, altså. Men kan ikke dere, altså jeg har en sånn tendens til å senke stemmen etter hvert. Sånn at hvis dere kan gi meg et signal når jeg blir for lavmælt, så er jeg takknemlig for det. Det går bra nå. Ja, når det gjelder, altså det jeg begynte å si er at man snakker gjerne om risikofaktorer på forskjellig nivå, altså på individnivå, i forhold til familienivå, i forhold til relasjoner utenfor familien, og også i forhold til på mer et samfunnsmessig nivå, i alle fall et lokalt samfunnsmessig nivå.
Så jeg skal gå gjennom noen av de mest sentrale og dokumenterte risikofaktorene på forskjellige nivå. Det med tidlig utagering og aggressiv adferd er en sånn helt sentral og veldig viktig risikofaktor. Altså. Fordi at det helt klart viser seg at unger som tidlig markerer seg med den typen adferd har en større tendens til å videreutvikle problematferd og også til slutt å få rusproblemer. Så når man sier det sånn, så skal man jo være klar over at her er ikke noe en-til-en-forhold. Før man bare har sagt. Så det er jo ikke sånn at alle aggressive unger i førskolealder senere blir rusmisbrukere. Det er jo fremdeles bare en viss prosent av befolkningen som i det hele tatt utvikler rusproblemer. Det er noe større prosent som utvikler atferdsproblemer, men den prosenten er jo også relativt lav. Altså hvis vi sier en sånn 15-20% av gutter, og lavere for jenter. Så at det er det som er proporsjonen. Men innenfor den her andelen som utvikler denne type problemer, så er det altså, og så kan man se at de som tidligere utviklet aggressiv atferd, og mye utagerende aggresjon, har en forhøyet risiko. Man skiller her mellom det som kalles for early onset og late onset. Altså det vil ikke si noe annet enn at du i ungdomsgruppa kan finne utagerende ungdom. Som MST for eksempel jobber med ungdom fra 12 til 17-18 år. Som har såkalt antisosial adferd, hvor det med utagerende og aggressiv adferd er et av de vesentlige elementene. Man ser blant annet der at det er forskjell på de som har hatt aggressiv adferd og bygd videre på den fra de var små, og de som utvikler den typen adferd i ungdomsår. For de har en sånn gruppe også, som har vært relativt problemfri før de kommer i tenårene. Og så ble jeg plutselig inn i en fase med mye opposisjon, mye aggresjon, mye utagering. Vi kjenner vel kanskje igjen den typen av. De siste er en mye bedre prognose enn de første. Og det er en grunn også til å skille dem. Altså ikke tenke på den som er i oss samme gruppe. Altså vi har en del av den samme adferden, men vi har en forskjellig bakgrunn for den. Og det gir en forskjellig prognose. Så det er mye større muligheter for å snu i utvikling som nettopp har startet i en som har vært veldig lenge. Når det er sagt, så er det for så vidt også viktig å komme inn tidlig der det skjer en sånn plutselig endring. Fordi at folk i den alderen, altså i tenårene og inn i ungdomsalderen, er såpass åpen for påvirkning fra jevnaldrende. Og fra miljøet rundt seg, at de relativt fort kan skifte fra et veltilpasset liv til et liv tilpasset en avvikende form. Og hvis de da går igjennom hele ungdomstiden si og lever i forhold til en utgruppe eller i forhold til rus og det ledsager igjen med annen type avvikende atferd og kanskje også kriminalitet, gjør at de etter hvert vil ha trøbbel med å komme seg ut. Så du kan si at for så vidt, altså der man ser at det er større, det er bedre muligheter for en ungdom som har utviklet det her problemet med utagerende aggressivitet og rus i ungdomsårene, enn en som har hatt med seg utagerende adferd hele veien. Så kan du også si at i forhold til å motvirke etablert rus, en etablert rusproblematikk.